Well, pick me up with golden hand. Oh, Miss Sail, oh, Miss Sail, you to run. All the way, all the way. Nobody say, nobody else. Styret i hånda, sekken på ryggen, så traff virkeligheten oss som en vegg om hos deg. Alle timene, alle dagene med forberedelse, skulle nå sakte men sikkert gli ut av kommelsen. Og i stedet så begynte vi å nyte livet, nyte fiske, og ta livet som det kommer seg, uten hverdagens mas. Ingen telefoner, ingen internett, bare livet, å leve fra dag til dag, det er livet. Har du sett, altså? Bare noen meter fra Chris
så ligg duppen og vente. Her er det bare å følge med. Ser vi litt lenger ut på vannet her, så ligger det en annen dupp. Men den ligger helt alene. Det er også Kristi. Men han har ikke noe snøre festet i den dupen. Så spenningen skjer her borte. Og her. Painters and poets starting revolutions without even knowing, making the world around us, making heaven and hell, saying so much about us, still they have so much to tell. Whatever happened to the dreamers? Vi har nettopp se den bjørn som svømte over vannet her. Reed Lake. Reed Lake. Han bare forsvant inn i skogen der. Det var... kraftig sak som for over. Det var utrolig spennende. Godt over 100 kilo. Godt over 100 kilo, ja. Det som er komisk er jo at i stedet for at vi... først vi springer og henter er kamera. Og ikke noe bear banger eller airhorn. Så... ja, nei, det var artig å se, altså. Det var på sikker avstand, så da går det jo greit. Det her var artig. Ja, det var litt kult, egentlig. Time var perfekt, det gjør det. Det er jo i øynene, er ikke det? Målet gikk bra. Ja, og knallet. Kristoffers sitt mål var å få se en bjørn. Nå har han oppnådd det. Ja. Da har han ikke noe mer å leve for. Says I'm sleeping.